På høst og vår har vi en utfordring med at ytterspeilene noen gang dugger igjen. Og på vinteren så er det is som er utfordringen. Isen gjør at vi ser veldig lite gjennom speilene. Men jeg har løsningen. Glaco Mirror Coat Zero. Det er en speilforsegling som du rett og slett spruter på speilet og la tørke av. Den skal ikke tørkes med klut, men den skal stå og herde av seg selv. Og du, kjempefint med det produktet her, er at du kan bruke det på ryggekameraet ditt. Spruter på ryggekameraet, så har du en god forsegling som gjør at skitt, smuss, dugg og is ikke fester seg så godt til linsa bak på bilen. Det å påføre dette produktet er egentlig så enkelt som det får blitt. Vi begynner med å påse at speilet er ordentlig rent, og det gjør vi ved bruk av en god glassklut, etter vi har vasket bilen selvfølgelig, og tørke godt over speilet. Når vi har gjort det, så tar vi av bakplata som er på produktet. Dette er ikke søppel, den skal du bruke. Jeg fester denne pappen rundt speilet i nedkant. Og det gjør vi så produktet ikke renner ned over lakken din og skaper stygge skjolder der. Tar jeg selve produktet, rister det godt. Så spruter jeg ned hele speilet, ovenifra og ned. Slik, så enkelt er det. Når jeg nå står innendørs i romtemperatur, så skal dette stå i ca. 1 time å herde. Er du utendørs og det er litt kaldere, så beregn ca. 2 timer herdetid. Og så tar vi ryggekamera bak bilen. Har du en bil med ryggekamera, så kan det være greit å bruke det produktet på selve linsa her også. Så er det litt avhengig av hvordan bilen din ser ut, men prøv å unngå å få produktet på lakk. Får du det på plastikken rundt linsa her, så kan vi bare tørke det av med kluten etterpå. Derfor så holder jeg den pappbiten her under selve linsa, og så gir jeg en veldig, veldig kort dusj på selve kameraet. Sånn det holder, og får jeg litt produkt rundt, så tar jeg en klut, og så tørker jeg bare rundt linsa på den måten her. Samme herdetid her som på speilene, gir det ca. 1-2 timer før produktet sitter ordentlig. Og når du har gjort dette, så vil du merke at dugg, is, sand og smuss, det sitter ikke så godt på kamera lenger. Det er mye lettere å holde det rett. Og du, nå er det din tur. Lykke til!